venner! Long time no see. Altså, de siste ukene så ja, har det skortet litt på vlogginga, rett og slett. Det har vært både litt motivasjon og at det har skjedd mye annet på jobb og alt, så derfor så har jeg vært litt fraværende, men jeg tenker å vlogge noen dager nå. I siste så har det jo skjedd ganske mye, altså la oss snakke om helga. I helga så fikk vi den glade nyheten om at Norge har åpnet igjen. Jeg hadde ikke trodd det skulle liksom skje så fort. Altså vi visste jo at det var mulighet for at det skjedde snart. Men at det liksom skulle være fritt fram på lørdag etter klokka fire med både dansing på bordet og unngå enmeteren, kan klemme alt det der. Det hadde jeg ikke trodd, men fantastisk deilig. Jeg endte selvfølgelig ute på byen. Det var jo ikke planen. Jeg har egentlig en matteoppgave som skulle leveres i løpet av denne uka her, som jeg må jobbe på, så jeg tenkte at jeg skulle ha en rolig lørdagskveld og bare være flink. Jeg begynte ganske bra, men så ja, kom noen kompiser hjemmefra, så vi endte på byen, rett og slett. Jeg var ikke sånn veldig vanskelig å overtale, det skal sies, men samtidig er det jo veldig gøy å kunne få lov å oppleve da første kvelden ute i, hva skal jeg si, friheten. Så det var veldig gøy, det var jo mye folk, men samtidig så tror jeg vi i Hønefoss hadde det ganske bra i forhold til Oslo og Bergen og alt det der. Der var det fullstendig kaos, og folk kom jo ikke inn, de stod i kø i flere timer. Så ja, vi i Hønefoss var noe ganske heldige. Det var også veldig, tror jeg, ganske rolig og fin stemning her. Nå har jeg kommet her fra jobb, og jeg skal jobbe en uke til, og så er det høstferie. Det blir jo helt fantastisk magisk, men det er klart da er det jo litt ekstra over denne uka her, og det blir litt travilt, men ja, nå må jeg snart få meg litt mat. Jeg tenkte faktisk at jeg skulle ha noe så spennende som vafler til middag i dag. Jeg har hatt så lyst på vafler så lenge. Altså, jeg har tenkt på vafler dritlenge, og jeg har bare aldri fått surre meg til å lage det. Men i dag så har jeg laget vaflerøret, og den står da i kjøleskapet, og bare godgjør seg litt. Men jeg var litt på butikken i sted, og da kjøpte jeg de her. Det er jo de rosinene med smak. Jeg er ikke så personlig veldig glad i rosiner, men jeg synes de her er veldig gode. Jeg har smakt vannmelon, sitron, jordbær. Jeg tror det er de tre jeg har smakt. Men jeg fant den her, som er Blue Raspberry. Så jeg tenkte at den må vi jo smake på. Jeg synes sånne type ting er genialt å ha på jobb også, hvis man bare trenger litt energi og litt boost. Og som sagt, siden jeg ikke er så veldig glad i vanlige rosiner, så er jo det med smak helt perfekt. Veldig søt, veldig fin pakning. Oi, den lukta mye. Oi, oi. Det skal vi smake her. Mmm! Veldig, veldig god. Jeg elsker at, det har kanskje med rosinøret, jeg vet ikke. Men jeg elsker at man får en litt sånn sur ettersmak med de her med smak. Den var kjempegod. Den her, jeg garantert tar meg på jobb. Så jeg kan knaske litt. Ellers så kjøpte jeg ikke så veldig mye spennende på butikken egentlig. Jeg kjøpte appelsinjuice, eplejuice. Og kjøpte jeg meg sukkererter. Og den her. Jeg fikk veldig lyst på den kjeksen her, så det er jo så dumt når man må gå på butikken sulten. Så det er jo helt utrolig at jeg ikke røsket meg mer. Men jeg ble villig, så tok jeg ikke vogn eller kørk, fordi jeg tenkte at ut av, jeg skal nesten ikke ha noen ting. Og da er det mye mindre sjans for at jeg tar meg masse rart, hvis jeg ikke har kørk. Ja, hva egentlig skjedde siden sist? Jeg var jo i Volda siden jeg pratet med dere. Siden da, så ja, jeg vet egentlig ikke om det har skjedd så veldig mye spennende. Altså, som jeg har nevnt før, så føler jeg hverdagen går mest i jobb, spise, sove, jobb igjen. Og i helgene så er det jo full fart. Enten så er jeg en tur hjemme, eller så er jeg her og henger med folk. Ja, jeg hadde jo besøk av Jenny, som dere vet. Det var dødskoselig. Vi hadde en så fin helg. Veldig godt kunne catche opp litt igjen. Ja. Jeg tenkte i hvert fall at jeg skal ta dere med på noen dager nå, så får vi se hvor lang den vloggen her blir. Men jeg hadde bare lyst til å ta opp kamera og vlogge litt for dere igjen, fordi jeg synes det var alt for lenge siden, og jeg synes jo det er veldig, veldig gøy. Så, men ja, nå skal jeg lage litt. Herregud, jeg står her med chips nå. Nei og nei, nå må jeg slutte. Jeg merker at det er så vanskelig å stå opp om dagen. Altså, nå begynner det å bli mørkere ute, mye kjøligere. I helgen var det veldig, veldig fint.
Det var jo helt supert vær. Jeg følte at det var helt perfekt at vi hadde så bra vær på lørdag. Det bare kicket i gang hele den... ja, hva skal jeg si, åpningsdagen. Jeg kalte det frigjøringsdagen her. Jeg så noen som hadde skrevet det på nett og tenkte at det er jo en fin sammenligning. Men det var så bra her det. Men jeg merker at tusen, det er så hardt å stå opp når det er mørkt i rommet, kaldt, og bare det eneste har lyst til å bare ligge under dyna. Men jeg kan virkelig glede meg til høstferie neste uke. Jeg må egentlig bruke hele uka nesten til å gjøre matte. Jeg skal levere oppgavene på søndag. Håper jeg får levert inn den før fredag, for jeg skal egentlig ha en bursdag på lørdag i Oslo. Og så etter at jeg har levert oppgave, så er det bare regne til jeg får det til. Jeg skal ha et prøve neste gang jeg kommer på samling, som er i slutten av oktober. Og jeg, altså vi må klare den prøve for å ta eksamen. Vi får to sjanser. Men jeg bor veldig langt under Volda, så hvis jeg ikke klarer det på første forsøk, så må jeg tilbake inn to uker etterpå. Og det er ganske kjipt, for det er veldig langt reise for å ta opp igjen en prøve. Og hvis vi ikke får godkjent prøver, så får vi heller ikke tatt eksamen. Så det er klart det er et lite press der, må jeg si. Og det er mye av det jeg har forstått, men nei, jeg blir bare helt forvirret, for det er ikke, selv om jeg går 1-7 matte, så er det på en måte ikke... Altså, vi skal liksom lære så mange måter å regne på. Vi lærer om masse forskjellige talsystemer. Og vi skal liksom lære mye mer enn på en måte vi skal lære våre elever, fordi vi skal vite flere måter å løse matte på, og lære bort matte på, og ja. Så det er bare å kjempe på, og håper at jeg klarer det, virkelig. Dette er da situasjonen på mitt stuebord. Det har blitt et sånn lite mattebord, og jeg har egentlig ikke giddet å... Jeg har egentlig ikke giddet å rydde av det for hver gang, fordi jeg bruker ikke det bordet så mye uansett, og det er veldig greit å ha et bord med alt av skolesaker og sånn. Det hadde vært så deilig om jeg hadde blitt ferdig med denne her, sånn at jeg slipper å stresse i slutten av neste uke. Nei, i slutten av uka, herregud, jeg skal levere den nå. Straks, så jeg tenker at jeg tenner et lys, for å gjøre det litt hyggelig her. Og så er det egentlig bare å sette i gang. Jeg finner meg en kopp med kaffe, og er klar for å gjøre en innsats. Litt dårlig lys her, men jeg har i hvert fall sittet noen timer og prøvd å jobbe med matteoppgaven. Vi skal bare ha 700-1000 ord på refleksjonsnotatet, og jeg har jo allerede skrivet over 1000 ord, så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal løse det her egentlig. Jeg synes 1000 ord er veldig lite, men det er vel sikkert for at vi skal klare å begrense oss litt. Men jeg føler i hvert fall at nå er huet veldig fullt, og jeg tror ikke jeg får så veldig mye mer ut av den dagen her, når det gjelder matte i hvert fall. Så jeg tenker at jeg skal legge frem av det her, og så skal jeg ta en god dusj, og så skal jeg heller legge meg og se på en serie. Jeg prøver å bli flinkere til å jobbe litt jevnt med skole, sånn at jeg har muligheten til å kunne jobbe litt hver dag, i stedet for å jobbe... Altså, jeg er jo en mester på... Hva heter det? Altså når du liksom utsetter ting, og så tar alt i siste liten. Ja, nå kommer jeg ikke på ordet, men jeg er en mester til det, og jeg kunne fort sitte liksom, typ natt til søndag for å ha gjort ferdig noe av den der. Så jeg prøver å være litt flink, og det er klart det presser meg jo litt når jeg har litt planer til helga, så tenker jeg at jeg må jo få unna det her. Men jeg merker at det er mye på jobb for tida, og det er mye der som skulle bli gjort, så jeg føler jeg går rundt med litt sånn dårlig samvittighet hele tida, fordi at...
Altså jeg jobber 100%, jeg er student, og det sier, altså de sier på studiet at man skal altså bruke, altså når man er deltidsstudent så skal man bruke typ sånn 40, altså akkurat som at du jobber 40% skal du bruke på studier. Det er litt slitsomt når du jobber 100% og bruker energi og alt på jobb, så skal du sette deg ned med det etterpå. Men jeg får bare tenke at det her er et år forhåpentligvis, så er jeg ferdig. Gi meg forhåpentligvis enda flere muligheter. Så jeg må bare egentlig kjøre på, og den oppgaven her er jo en godkjent, ikke godkjent. Så får jeg ikke godkjent første gang, så har jeg en sjanse til. Men det er litt sånn skummelt å tenke på at får jeg ikke den godkjent, så får jeg ikke tatt eksamen. Så ja, det er litt mye i huet om dagen, kjenner jeg. Men jeg skal komme igjennom det. Og herregud, jeg har jo bare meg selv. Altså, det har jeg sagt flere ganger også, men hadde jeg hatt små barn, eller hadde jeg på en måte hatt en familie jeg måtte strekke meg etter. Det er mange som gjør det, og herregud, det er mange på det studiet her som har altså 2, 3, 4, 5 barn, jobber kanskje 80-100% og fortsatt klarer det her, så jeg skal klare det. Men ja, nå tenker jeg i hvert fall at jeg skal legge meg, og så kan vi heller ses i morgen. Nå er jeg hjemme fra jobb. Jeg har vært og hentet pakke. Jeg har vært en liten på butikken. Måtte ha ananas, of course. Kjøpte meg en leppepomade. Og så kjøpte jeg meg den nye sjokoladen som har kommet. Som er premium sin tynn 70% mørk sjokolade sikkert. Salt lakris. Veldig glad salt lakris. Så jeg tenkte jeg skulle smake på den her. Jeg klarer ikke å la være å smake på nyheter. Altså det vet du allerede. Så det er jo... Se. Mmm. Den var veldig god. Jeg kjenner definitivt at den er salt i hvert fall. Mm. Absolutt godkjent. Jeg har blitt mer og mer glad i mørk sjokolade med året egentlig. Likte ikke det før i det hele tatt. Men nå synes jeg egentlig det kan være ganske godt. Og spesielt med en eller annen type smak. Jeg måtte bare snu det litt, for det var så dumt sol. Men jeg... Jeg har bestilt meg en pakke fra Bonprix, og det er en utlandsk nettside som jeg har sett at dukket opp på Facebook, men jeg har liksom ikke bestilt noe, for jeg har følt at det har sett litt sånn ut som dårlig kvalitet, så jeg har vært litt sånn usikker. Men så er det ei på jobb som har bestilt masse derfra, og hun sier at de genserne derfra er dødsgode, og da tenkte jeg, herregud, da må jeg gi deg en sjans å prøve. Så jeg har da bestilt for 1000 kroner, men ja, sånn går det. Så jeg tenkte jeg måtte selvfølgelig vise dere hva jeg har shoppet. Det første jeg har kjøpt er en blå hettegenser i en så sinnssykt fin farge. Dette er en ganske sånn tynn hettegenser, men den er god og myk inni. For jeg er jo en ganske varm person, eller varmblodig person, så jeg orker ikke sånne hettegensere som er alt for varme. Så da tror jeg denne blir helt perfekt. Så sinnssykt fin farge, må bare si det igjen. Så jeg gleder meg til å bruke denne. Jeg har bestilt også en blå genser med sånn liten sånn hals, som er perfekt tjukk. Altså her er sånn stoff som jeg elsker. Jeg elsker egentlig bare sånn bomullstoff. Det fungerer egentlig best for meg. Ting med ull i. Too much. Da skal det være ganske kaldt ute hvis jeg skal orke gå i det. Og generelt så blir det, nei, det blir for varmt for meg. Så veldig perfekt med sånn bomullstoff. Superfin farge. Så denne tror jeg blir bra. Så bestilte jeg meg en pakke med truser. Det er jo ikke så veldig interessant å vise egentlig. En pakke med truser til. Nei, det var en med BH. En med truser forresten. Jeg sa feil. Nei! Herregud. Jeg har bestilt 2 pakker med truser. Og en pakke med BH. Herregud, jeg husker ikke hva jeg bestiller, vet du. Dette er sånn der, hva skal jeg si, nesten litt sånn mensentruser. Litt sånn store digge truser som kom i 5- og 10 pakk, så helt nydelig. De bjørnene er veldig spent. Så har jeg bestilt den genseren her i gul. Den er litt annerledes enn den blå. Jeg vet ikke om jeg er veldig like, eller nei, de er kanskje like de. Ja, nå sier jeg feil, jeg tror det er like. Men det var egentlig den genseren her jeg først falt for, fordi hun ene på jobb, hun brukte den her i grønn. Og den synes jeg var så fin, og da fortalte hun meg hvilken nettside du hadde kjøpt på, og da tenkte jeg da må jeg kjøpe på. Og så da fant jeg gul.
As you may know, så er jo min favorittfarge gul, så jeg måtte selvfølgelig ha den. Så har jeg den både i gul og blå. Og til slutt så kommer det selvfølgelig enda en genser. Også i blå. Altså, blå og gul er jo mine favorittfarger, så det går mye det egentlig. Den er da sånn, den er jo mye mer sånn høyhalsa, så den skal man jo selvfølgelig brette litt ned. Men den ser sånn ut. En sånn tynt og digg stoff, og jeg tenker sånn, nå er det jo, det var i hvert fall i fjor, jeg tror det også er i år, ganske inn med sånn vest. Så jeg tenker kanskje at det kunne vært litt fint med den her under en beige eller hvit vest for eksempel. Så jeg må få kjøpe meg vest etter hvert, men den her kjennes jo så der ut. Altså herregud, stoffet er helt amazing. Så den her tror jeg blir helt perfekt. Nå må jeg snart få i meg litt grann mat. Jeg driver faktisk og snapper i dag på en snap som heter Mammar i Valdres, eller Mødre i Valdres. Jeg er jo ikke mor, og er heller ikke gravid. Men de har endret konseptet litt. Jeg åpnet opp litt for at flere kan snappe, fordi de fikk ikke nok mødre og ikke nok faste snappere. Jeg skal ikke være fast snapper, men jeg sa at ja, hvis dere trenger meg en dag, så kan jeg godt snappe. Så jeg driver og snapper der også, så nå merker jeg at jeg nesten ikke husker forskjell på hva jeg har sagt til dere og hva jeg har sagt til snappen. Men jeg skal hvertfall lage meg litt mat snart, for jeg er så sulten. Jeg tenker jeg skal lage meg litt taco-rester. Det funker jo alltid. Og jeg hadde ikke mer ananas. This is why. Jeg måtte på butikken. Eller jeg måtte den til pakket da, det skal sies. Dette er seriøst verdens beste ananas. Den koster jo dobbelt så mye som den first price eller vanlige ananas, det skal sies. Men den er veldig juicy og god. Livet mitt er et eneste stort kaos. Og se på gulvet her nå. Ja, der er det kaos. Der er det kaos. Altså, den zoomer inn av seg selv. Ja, ja. Kan du zoome ut igjen, eller? Nei. Ikke det. Den er grei. Hallo. Ja, men jeg kjenner at jeg er litt sånn høy på livet akkurat nå. Jeg er dritsulten om egentlig bare å fridde opp litt her. Jeg blir sliten av meg selv, altså. Det må jeg bare si. Hvorfor sier jeg bare si? Snakkes. Da har det gått en del timer, og jeg driver og rydda leiligheten. Nå har jeg tent masse lys, så det er veldig hyggelig. Lagde meg en iskaffe, og sitter egentlig bare og chatter med snappen her. Veldig, veldig hyggelig å få lov til å gjestesnappe på Mødre i Valdres. Det har vært så hyggelig, så det er derfor jeg har vært litt så borte herfra, fordi jeg skravler så fælt her at jeg glemmer helt å ta opp kamera. Men jeg tenker uansett at det ikke skjer så veldig mye mer i kveld, og så kan jeg heller også ta dere med i morgen. I dag er det onsdag, dere, og jeg er hjemme fra jobb. Men jeg gikk forbi den asiatiske butikken i sted, så jeg plukket med meg et par ting. Jeg kjøpte blant annet en nudelpakke her. Jeg tror det ligner veldig på en du får kjøpt i vanlig butikk. Men jeg har i hvert fall hørt at asiater er veldig, veldig flinke på nudler, så jeg tenkte at jeg skulle teste den her, men jeg tror... Ja, jeg er litt usikker på om jeg har smakt den her før, men den ser veldig kjent ut. Er det den man får i butikken? Ja. Jeg har kjøpt to sånne mini-agurker. Og så dere. Jeg klarer ikke å være og teste ting. Jeg har sett det her på TikTok, og jeg har tenkt at jeg må teste. Og det er en type mochi. Dere vet jo at jeg har smakt mochi før. Men det her er jo den asiatiske delen av det, som er sånn squeezy, altså... Ja, jeg ser jo litt på meg hvordan det smaker. Sikkert veldig søtt. Sikkert ikke sånn supergodt, men jeg må teste. Det lukter sukker lang vei. Jeg tok med jordbær-smak forresten. Det var mango og jordbær, men jeg kjøpte jordbær. Å, herregud. Det lukter... Å, herregud. Å, de var så mye mykere enn jeg trodde. Jeg skjønte at de var myke, men jeg... Å, Gud. De var så myke. Shit. Og så er det sånn lag utenpå. Ja, den kommer litt nærmere. Da er det bare å smake. Mm.
Så sånn her ut inni. Litt annen konsistens enn jeg trodde faktisk. Det litt mer sånn, var litt mer sånn seik. Nei. Æsj. Nei. Nei, nei, nei. Det ble for mye for meg, altså. Det er ikke vondt heller på en måte, men det er ikke noe jeg kjenner at jeg har lyst til å sitte og knaske på. Her. Nei. Nei, nei. Terningkast. 2. Altså, som sagt, ikke vondt, men jeg kommer aldri til å kjøpe det igjen. Jeg kommer ikke til å spise opp de her, og kommer ikke til å smake på flere smaker, så terningkast 2. Ferdig med den. Jeg skal etter hvert ha en forelesning, eller matteforelesning, som er på onsdager. Så på onsdager så får jeg lov til å dra litt grann før fra jobb, for å rekke den. Så jeg skal få med den etterpå. Det er ikke obligatorisk, men jeg kjenner at jeg får veldig mye nytte av de forelesningene. Svar på alt vi lurer på, og vi gjennomgår oppgaver, og vi lærer masse av hverandre. Så de forelesningene er faktisk helt gull, og jeg har ikke lyst til å gå glipp av noen av de, fordi jeg synes det her er et veldig vanskelig emne, så hvis jeg skal få det til, så må jeg rett og slett bare jobbe jevnlig. I tillegg så har jeg jo en matteoppgave som skal leveres på søndag. Jeg gjorde ingenting av den i går. Da vlogget jeg jo på Mødre i Valdres, og jeg drev med litt andre type ting, og jeg bare, ja, det ble liksom aldri prioritert. Så jeg må virkelig jobbe med den i dag. Jeg håper, altså, målet mitt er å levere inn den i morgen, sånn at den på en måte er ute av verden, og så får jeg heller få tilbakemelding og en sjanse til, hvis det ikke er bra nok. Det ble liksom brå avslutnings da, fordi plutselig så gikk kameraet mitt tomt for strøm. Så ja, jeg husker egentlig ikke helt hvor jeg var engang. Men nå skal jeg i hvert fall på matteforelesning over nett. Så jeg har tatt frem godboka og en blyant, og så skal jeg prøve å regne litt. Hvis det er andre oppgaver dere tenker på, eller har andre spørsmål, så vi begynner så vidt med noen oppgaver, og så kan vi avslutte og kanskje ta noen spørsmål hvis det er noen som lurer på noe spesielt. Hei dere, og god torsdag. Jeg er rett og slett hjemme fra jobb i dag. Jeg har hatt mye problemer med magen i natt, har sovet lite, og kjente når jeg våkna at det rett og slett ikke funket å dra på jobb. Så jeg er ikke helt i toppform, så jeg tenker egentlig bare å avslutte vloggen her. Jeg håper du har likt den, og så ses vi i neste vlogg. Ha det!